Dette er Prachsberger Comp CC, og jeg skal nå vise dere noen av funksjonene på denne sykkelen. Bli med her! Dette er en RockShox DNM lufttrykksdemper. Denne her tåler en vektbelastning på inntil 150 kg, og den reguleres ved å pumpe luft inn i denne og denne ventilen. Den nedre ventilen her utgjør hvor mye luft du skal ha for selve dempefunksjonen. Den øvre ventilen her avgjør hvor mye lufttrykk du ønsker i forhold til returdempingen. Dette regulerer du og må kjenne på selv underveis når du sykler. Den blå knappen her har en pluss- og minusside. Når du har den over på minus, er demperen åpen, som gjør at dempefunksjonen fungerer på denne måten her. Ved å flytte den over på pluss, ved å dytte den slik, er demperen låst, og du har gjort en fulldempet sykkel om til en fastrammet sykkel, noe som er veldig praktisk på landeveien.